Neste forelesning i IKT kommer til å være bildebehandling. Oppgaven som vi skal gjøre skal løses i bildebehandlingsprogrammet GIMP, som er en gratis programvare. Det er viktig at du har installert GIMP på PC-en din før du møter til forelesning. Har du standard PC-en til Høgskolen Østfold, er GIMP allerede installert. Ellers så må du gå på helpdesk for installert GIMP, eller så går du selv ut på gimp.org. Og der kan du velge download, og så kan du laste ned den nyeste versjonen av GIMP. Bildebehandlingsoppgaven finner du på denne webadressen. Dette her er tradisjonelt en oppgave som blir en utfordring for mange, spesielt fordi man ikke har jobbet noe særlig med bildebehandling tidligere. Oppgaven består av fire oppgaver. Første oppgave er at man skal skanne inn et studentbevis med en skanner. Meningen med oppgaven er at man skal lære seg å skanne, og skanner får man lånt på helpdesk. Eller så kommer det til å være skannere tilgjengelig i forelesningen. Oppgave 2, det er at man skal tegne et hus med grønn plen, blå himmel, gul sol. Og det er fordi vi skal trene oss opp på tegneverktøyet i GIMP. Oppgave 3 er at vi skal slå sammen et bilde til at vi skal slå sammen tre bilder til ett bilde. Så vi skal klippe ut mennesker og plassere det inn. Det er det som ofte kalles for fotomanipulasjon. Så i oppgave 3 så skal man ta et bilde av seg selv, eller man finner et bilde av seg selv som man har på PC-en, og så skal man skrive navnet sitt på det. Og så skal man lagre det bildet med navnet på. Som dere ser i oppgaven, så er det masse screencast-filmer som er representert med disse filmkameraene her, som man kan se på oppgaveløsning. Oppgaven skal leveres som en PowerPoint-presentasjon med oppgaveløsningene av oppgave 1, 2, 3 og 4. Jeg anbefaler deg å ta en titt på denne oppgaven her på forhånd. Det kan være utfordrende for mange, så greit om du har tittet litt på GIMP og arbeidskravene på forhånd. Det er viktig at du har med deg en del bilder på din bærbare PC når du kommer til forelesningen, slik at du har noen bilder å jobbe med. For et av bildene i denne sammensetningsoppgaven i oppgave 3 skal nemlig være et bilde av deg. Da ønsker jeg deg velkommen til forelesning om GIMP. Vi ses!